Jeg har blitt bedt om å fortelle en vits som vi hadde stor suksess med for 25 år siden. To alkoholikere kom inn på en bar. Selvfølgelig gjorde de det! Galileo, Galileo. Nei, jeg skal fortelle en vits som vi fortalte med stor suksess for 20 år siden. To nekrofile kom inn på en kirkegård. Selvfølgelig gjorde de det! Galileo, Galileo. Nei, folkens, jeg skal være seriøs et lite øyeblikk. Jeg skal fortelle den vitsen som gjorde at vi ble oppløst for 17 år siden. To narkomane gikk rett i en fjellvegg. Selvfølgelig gjorde de det! Galileo, Galileo! Ja, vi sier takk til denne mannen, folkens. Takk skal du ha. Yeah. Har dere det bra? Ja! Det har vi også. Hei, hei, hei. Og nå, kjære venner, nå skal vi ta med dere til svenskedøderen over alle svenskedødere. Yeah! Jeg snakker selvfølgelig om ingen ringer enn selveste, og jeg sier selveste to ganger fordi jeg repeterer ordet selveste. Gøran Götebinge! Smörgåsar og söta bro, jeg koser meg med TV1 og TV2. Jeg reiser aldri hjem igjen. Her vil jeg bo så lykkelig i Sverige. Kan ingenting, jeg et null. Hva gjør vi det her borte, se? Jeg tenker, her borte vet jeg ingenting om godt talent, så jeg lykkelig i Sverige. Svenske han har ikke sans for musikk. Vi kjøper bor. Svenske en skatt for oss som bor i nord. De overtar på alt vi har, og det vi har Volvo og Skal. Jeg vil ikke se det mer, vi en pest. Jeg sender dem til Røysjavik som skjettlandshest. Og først når vi langt av sted, da vi bli så lykkelig i Sverige. Svenske far. Yeah!